Fantastisk å kunne kjøre den bilen her, og det er helt jævlig bra. Skal du på DJ Broly-konsert i dag? Hvorfor det? Fordi det er bare helt rått. Jeg vil bare si én ting. Hva er det? Broren er gira. Og bilen er min! Har du sett det unge frekko da? Stian, er det hardt på jobb, eller? Ja, vi har noe fra verre å klare nå. Ingen tvil om at Kyra klikker. Hva er det du jobber for med? Skløtta? Det er broiler. Det er broiler. Det er ikke mer å si, det er broiler.